Hei alle sammen. I denne videoen så skal vi snakke om et smeltingsverk, et jernverk. Altså at du frakter jernmalm, det du tar ut av jorda, av fjellet, og frakter det til et sted der du smelter det om til jern, slik at du får vekk stein og skit og lort som du ikke vil ha med. Du vil bare ha jernet. Og som dere ser bak meg, så er dette en ruin av et gammelt jernverk. Så dette er et gammelt jernverk på Feiring, rett ved gruva, Sankt Pauls gruve, der de tok ut jernmalm. Så i Sankt Pauls gruva, så gikk de ned i fjellet, tok ut jernmalmen, og den, vel, på 1800-tallet, begynnelsen av 1800-tallet, så ble det fraktet til dette her nyåpna jernverket. Så her ser dere litt steiner. Dette er gamle bygninger. Og hvis dere ser bortover her også, så ser dere ruinene til det som en gang var et jernverk. Et verk for å smelte jern. Dere ser det bortover her. Så vi skal gå litt bortover og granske litt nøyere disse her ruinene til det gamle jernverket. Så dette jernverket er egentlig ikke så veldig gammelt. Så hvis dere husker, så begynte man å bygge Sankt Pauls gruva allerede i 1650. Så Sankt Pauls gruva er veldig gammel. Men dette her jernverket er faktisk bare, ja, ca. 200 år. Det ble bygget, det sto ferdig i 1806. I 1806 sto det ferdig. Skal vi se, nå må vi krysse en liten elv her. Så her har vi en bro, her har vi Balto, og her har vi en liten elv som går nedover. Så dette her jernverket ble laget for å smelte om jernet. Skal vi se. Og her ser vi litt av det som en gang var bygninger. Og her tror jeg at vi har selve, kanskje der jernet ble smeltet, altså der jernmalm ble gjort om til jern. Hvis dere ser det, det ser ut som en pipe. Vi går litt nærmere, og så undersøker vi litt nærmere hva dette her kan være for noe. Men her ser vi altså ruinene. Det som en gang var Feiring jernverk. Så jernverket 1806, og altså opprettet i 1806. Men det ble bare smeltet jern her i ca. 20 år, frem til 1823, tror jeg. For da gikk Karsten Anker, han som eide dette her verket, som forresten også spiller en veldig viktig rolle i norsk historie. Karsten Anker, det er han som eide grunnlovsbygningen, 1814-bygningen, der grunnloven ble laget. Det var huset hans, det var der han bodde. Det ligger i Eidsvoll, litt lenger borte. Så nå skal vi se. Nå står vi borte med denne her. Skal vi se hva det står her. Her borte så står det Masovndrifta. Skal vi se om det står noe. Ja, så det var rett og slett her mye av jernsmeltinga skjedde. Vi kan prøve å til og med gå litt lenger oppover. Skal vi se. Opp. Det er ganske kult at vi fortsatt kan se ruinene her. Ja, så Karsten Anker, en viktig person, det var han som eide, skal vi se. Det var Karsten Anker som eide dette her jernverket. Men dessverre for Karsten Anker så ble aldri dette her jernverket, han fikk aldri veldig mye penger ut av det. Faktisk så brukte han veldig mye penger på å bygge dette her jernverket, og på å få ut jern. Men dette var alltid et tapsprosjekt. Skal vi se, her står det ovn.
Så dette var altså en av ovnene der de smelta om jernmalm til jernbarrer. Skal vi se om vi... Ganske kult stilig bygg. Men det ble altså aldri noe profitt på stakkar Karsten Anker. Det var ikke penger å få. Det kostet utrolig mye penger å smelte om og bygge dette her og drive dette her. Så det ble aldri lønnsomt. Han fikk aldri penger ut av det. Han tjente ikke penger på det. Han mistet penger. Han mistet så mye penger. Men i en periode så hadde han råd til det, for han drev også med trelast, altså hogge tre og selge tre, treverk, tretømmerstokker og så videre, planker. Så det klarte han å leve på en stund. Men så, i 1820, så gikk Norge inn i en økonomisk krise. Det var ikke bra i det hele tatt. Og Karsten Anker gikk konkurs, jeg tror formelt i 1823. Og da måtte han selge dette her jernverket. Han ble tvangssolgt. Og det gjorde at jernverket gikk i ruin. Det var ingen som tok vare på jernverket. Og det er derfor vi bare har disse her steinene, steinrøysene som står igjen. Og denne her pipa. Den ovnen. Så det er det eneste som står igjen av dette her jernverket. Men det er litt interessant lokalhistorie. Det viser også litt av historien til jernutvinning, jernsmelting, og også næringer som ikke lyktes. For det var ikke alt som lyktes i Norge, eller i verden for så vidt. Og sånne ting koster utrolig mye penger. Og det er ikke alltid man blir rik på det, og faktisk kan det til og med føre til at man blir fattig og konkurs, som skjedde med Karsten Anker. Ok, da har vi lært litt om dette her jernverk, smelteverket på Feiring. Ganske kult sted, jeg kan absolutt anbefale det. Det er en veldig lett tur, så man må bare komme seg til Feiring, som ligger altså nord i Eidsvoll kommune. Ok, vi snakkes i neste video. Ha det bra!